spurte: er det riktig som ikke fryktet Gud og ikke tok hensyn til noen menneske? Og de hadde blitt pisket. Navnet er Joel André Nilsen. Velkommen til Bibel-TV. Hei. I 2. Korinterbrev 3:6 så står det at vi er gjort til tjenere fra en ny pakt som ikke bygger på bokstav, men på ånd. Videre står det at bokstaven slår ihjel, men ånden gjør levende. Når Paulus skriver dette, så tenker han jo på bokstavene i loven, budene blant annet, og alle forskriftene. Og så tenker han på Guds ånd som gjør levende. Et annet sted så står det jo i Johannes 6:63, så står det jo at Jesu ord er ånd og liv. Og vi ser også når vi leser gjennom apostlenes gjerninger, så ser vi hvordan Guds ånd har stor betydning og for hva Paulus gjør, hvor han velger å reise, og så videre. Han blir ledet av ånden. Og det er vi også kalt til, å bli ledet av ånden, og leve sammen med Gud. For ånden er jo også Gud. Den treenige Gud, Fader, Sønn og Hellig Ånd. Så vi er kalt til å leve, et hvert menneske er kalt til å leve sammen med Gud, og dermed også sammen med hans ånd, og blir ledet av hans ånd. Så vi er kalt til å tjene som tjenere for en ny pakt som ikke bygger på bokstav, men på ånd. For bokstaven slår ihjel, men ånden gjør levende. Amen.